Heisan! Er du ung lovende og er ute til ny bil? Da er VVI3 bilen for deg. Den er lett å kjøre, ser bra ut og er veldig komfortabel. Men du må ikke glemme at den går fra 0 til 100 på 8 sekunder. Han bråker ikke, og den er lett å kjøre i svingene. Helt riktig, Mats. Konen min var i fyr og flamme etter hun kjørte BMW i3. Kanskje dette er bilen for deg.